For at skolebiblioteket skal være en integrert del av skolens pedagogiske arbeid, så må bruk av skolebibliotek være skrevet inn i skolens planer. Det kan ikke være opp til den enkelte lærer å bestemme hvorvidt elevene skal bruke skolebiblioteket. Og derfor så må det være tydelig i planverket hvorfor og hvordan skolebiblioteket skal brukes. Ja, vi har en sånn lokal leseplan. Og der har vi nedfelt at man skal lese 15 minutter hver dag på skolen og 15 minutter hjemme hver dag som en lekse. Og det er hele skoleløpet hos oss, fra første dag i første klasse til siste dag i syvende. Så leser de hver dag, både på skolen og hjemme. Og det er, og i den tiden der så leser de bøker som de selv har lyst. Altså bøker som de har funnet stort sett på biblioteket. Sånn at det er lystlesing. Og det har erstattet den gamle leseboka vi hadde. Så vi har ikke noen lesebok. Nå er det bibliotek og litteraturen som finnes på biblioteket som er elevens lesebok. Så det er det vi har satt i system. Og så har vi jo også satt i system bibliotektimen, som er knyttet opp mot, som kan knyttes opp mot norskfaget. Der vi også snakker om litteratur og lesing. Og biblioteket er satt inn i planene, kan du si. Skolens, altså det som skal skje i forbindelse med biblioteket, det står i planer som alle på en måte da skal få inn i årsplanene sine. Det er veldig viktig. Mange skoler har timeplanfestet at elevene skal på biblioteket. Men en bibliotektime trenger også en fast struktur. Biblioteketimen kan også være skrevet inn i skolens planer. Her på skolen har vi en fast struktur for bibliotekstimene. Og vi ser at det gjør kvaliteten veldig mye bedre på selve låningen. Fordi mens en kanskje for mange år siden bare gikk inn på biblioteket og skulle finne bøker og prøvde å hjelpe så godt en kunne rundt, så tar en nå først en felles samling. Der vi frister dem med noen bøker, presenterer noe nytt som er kommet, eller noe vi har fra før, som vi tenker kan være lure. Gjerne serier, sånn at de, å få de hektet på en serie er jo kjempebra, for da vet de jo hele tiden hva de vil ha neste gang. Men noen som holder på med Kattekrigerne, som det er 36 bøker i, tror jeg, er jo topp. Og bare kommer til bok 5, da har de mye igjen. Og så er det det at i den leseringen på begynnelsen av timen, så leser en gjerne litt høyt for dem, og så de bøkene en har presentert, de blir revet bort på 2 sekunder, altså de blir, får så lyst på dem. Og de frister jo hverandre, de forteller hverandre hva de holder på å lese for tiden, både hjemme og på skolen. Og så får de andre lyst til å få tips til hva de kan låne. I tillegg gir det jo en litt sånn overblikk på hvem er det som har bøker hjemme nå. For mange ganger kan de ellers bare si, har du bok? Ja, ja, har bok hjemme. Så har de egentlig ikke, men da får han et litt sånn kjapt overblikk. Så selve lånetiden, når de skal gå rundt med hyllene, trenger ikke å være lenger enn 5 minutter det. For da er de på en måte allerede inspirert, og så hjelper de hverandre, og så blir det veldig effektivt. Og så bruker en slutten av biblioteketimen til å sitte rundt på biblioteket og lese. Så det fungerer bra. I fagfornyelsen så er bruk av skolebiblioteket nevnt i norskfaget etter 2. trinn, 4. trinn og 7. trinn. Etter 2. trinn så skal elevene låne og lese bøker fra biblioteket. Etter 4. trinn skal de velge bøker fra biblioteket ut fra egne interesser og leseferdigheter. Etter 7. trinn skal de orientere seg i faglige kilder på bibliotek og digitalt, vurdere hvor pålitelige kildene er og vise til kilder i egne tekster. Det er viktig å ha en bred forståelse av skolebibliotekets funksjon for å oppnå målene i fagfornyelsen. Derfor må en også knytte bruk av skolebiblioteket til det som står i overordnet del av læreplanen. Skolebiblioteket kan kobles til verdiene i fagfornyelsen og til de tverrfaglige temaene. Og skolebiblioteket er ikke minst viktig når elevene skal arbeide utforskende og arbeide med prosjekter over lengre tid for å oppnå dybdelæring.